Ja. Hei, her finner du veldig mye spennende webinar og foredrag, internettforedrag, som vi har kjørt gjennom tidene. Den siden her kommer til å bli oppdatert med nye webinarer som kommer inn, og som dekker områder som kanskje du er veldig interessert i, innenfor din helhetlige helse og velvære. Så dette blir jo en spennende underside. Her kan du se en rekke allerede innspilte, ferdige webinarer som kan hjelpe deg i forhold til din helse der du trenger det. Så se om du liker noe innenfor de områdene som vi har laget og lagt ut et webinar her for deg. Og da er noen av temaene vi nylig har tatt opp, fra siste til eldste, lenger ned. Så det er immunforsvaret en av de nyeste, og helhetlig helse, som var veldig fint webinar. Så et foredrag om hjernen, mental helse, sopp og deres helsefordeler. Det var et veldig, veldig populært webinar. Også detox har også vært populært. Så har vi et eget for greens og pH-balanse. Eteriske oljer, det var kjempepopulært webinar. Også blodsukker, rent vann, dette er veldig viktige temaer. Optimal tarmhelse, fremtidens kosttilskudd, altså whole food, food grown kosttilskudd. Og så har vi jobbet med Lillian Müller på Youthfanten og flere andre gode produkter. Og så har vi så klart fettsyrer, strålingsbeskyttelse og naturlig renhold og flere. Så her kommer det til å komme et nytt webinar i ny og ne, utover i årene som kommer også. Da er det bare å følge med og bruke det her som et verktøy. Om du er en partner av oss, affiliate partner eller så kan du også bruke de webinarene her optimalt for å også hjelpe deg selv å nå frem til de du ønsker å nå frem til. Slik at du også kan tjene penger på Altshop hvis du har det ønsket å faktisk hjelpe andre mennesker med å komme frem til optimal helse. Eller du kan bare dele webinarene og hjelpe familien din den veien, og din egen helse. Så da takker vi for oppmerksomheten din, og håper du får mye bra og spennende ut av våre internettforedrag og webinarer. Takk for oss. Takk for oss.